Nå har du jo gjort det knallgodt med kalvbots og godt med noen normanbots unghester, men nå går, raser jo debatten, avlsdebatten, innavl, det går på oppdretterpenger, og det går på alt mulig. Hva tenker Øystein Tjomsland om for eksempel oppdretterprosenter og mulighetene for oppdretterne til å få like innført i Sverige som i Norge kontra varmblods, eller i det hele tatt alt som er rundt det? Ja, det er jo et godt spørsmål. Det må jo være penger til dette, da. Så må vi jo ikke minst ha penger å kjøre om også. Og det er jo det er veldig balansegang dette. Og selvfølgelig er vi i en funke situasjon da, med at Sverige har mye bedre økonomi og at vi kjøper opp kalvbordsmateriell og hoppene våre og sånn, og det er ikke så lett å stoppe det så lenge ikke vi har økonomi her hjemme til å metske de på det du var inne på, så jeg har ikke noe veldig godt svar på det, altså annet enn at vi bare må stå på og kjempe det, og vi kan jo kjøre om den samme premiepotta i Sverige, så for oppdretterne føler jeg kanskje det aller viktigste er å få en grei pris for de, når de selger, og få i gang hestene, så ikke de blir siden som er det. Men møter du oppdretter som sier at nei, du skal kjøpe den fordi at så konkurrerer du i Sverige og så får ingenting igjen? Hestene vil jo gå i de samme løpene uansett om det er i Norge eller Sverige. Når du kjøper det og får du en god ensamstart i derby i Sverige, så er det klart at du... En oppdretter vil jo ønske at han hadde 20% oppdrettersats som de har i Sverige, men da, det er det jo ikke. Så, og derfor ser vi jo litt det nå at flere oppdretter og flaggud hoppene og... Og eier de via Sverige da, for å få svensk registrert følger, og det er jo synd, men det er vel faktisk for enkelt av de som satser hatt nesten den eneste løsningen for å klare å overleve og kunne opprettholde satsinger, så det er jo kjedelig, men det er jo der vi har kommet til det punktet at det er blitt sånn. Men betyr det egentlig noe om det står NO bak eller SE bak, så lenge som oppretterne får vilkår som gjør at de kan leve av det, eller tenker du at det er gøyere å vinne et norsk derby med norsk hest? Nei, det tenker ikke jeg mye på i det hele tatt, men det er jo klart at det ligger vel noe føring fra departementene at de skal ivareta den norske hesten også, da, og da er det jo ikke bra at de beste blir flagget ut, og kanskje det er jo det, men uten at jeg har satt meg veldig inn i dette, så er det et faresignal at hestene forsvinner ut av landet, det er det. Men hvordan er det du sier forsvinner ut av landet? Du hadde jo filial i Sverige, hvordan fungerer det? Har du det fortsatt, og med like stor trykk som du hadde? Ja, det var jo mye mer heste der når min bror og samboeren var den her, da hadde vi jo 30-40 på det meste, nå ligger vi på 15-20, men den filialen vil bli opprettholdt, ja, og det er jo med tanke på løpstilbud og sånt, ja. Så da bytter hestene litt Sverige og litt Norge? Ja, ja. Men det blir mye reising og styr da, eller har du... Ja, da, det er jo litt hvordan du gjør det til, men nå har jeg gode folk både i Sverige og her, og på Kuske er det jo nok da som er klar til å kjøre, så det viktigste for meg er jo å tilrettelegge marken til kundene, at vi har en mulighet til å være med der, ja, der de litt større premiepottene det ser ut til å bli i fremtiden. Men det er ikke bare du har gode folk, du har noen gode hesteier i ryggen. Ja, spinnvilde svensker og noen fristjerner og litt sånn. Ja da, men det er jo kommet med at du begynte jo forsiktig den her, og skaffet de noen få hester, så ble det veldig bra, og sånn. Ja, da har de satset mer på oss, og det var jo å skape tillit og prøve å bygge et fundament der med en ny kundegruppe over den. Men jeg følte vi dabba litt i Norge, og jeg tror det var en smart tid å utvide kundegrupper på for å kunne opprettholde den satsingen vi ønsker. Hvor mye betyr det for deg å ha hesteiere som svenske skijenter, og han
Nå har jeg glemt hva han heter, han med Mo Harjar, som skaper show og liv. Hvor viktig er det å ha sånne i kundegruppa? Sånn isolert sett for oss, så betyr det jo ikke så mye hvem som eier hestene, men for krav i det store, helhet for å nå ut til nye kundegruppe, så er det jo ekstremt viktig å få brenda sporten og vise og ufarliggjøre liksom at det å eie hest faktisk er moro, og at det er liksom mange som synes dette er en veldig artig hobby og avkobling, så det åpner jo veldig mange dører da, å få med sånne folk, det er helt klart. Nå er det som sagt 5 dager igjen til derby og kriteriehelger, og du sa du ikke var nervøs, men jeg har gjort litt research på stallen her, og de sier det at merker det på deg de siste dagene, og det blir litt mer pirk, og det blir litt mer tåhev, så spør igjen, kjenner du på det? Du får kanskje enda mer fokus da inn mot løpene, det er jo tull å si at jeg ikke gjør det, men jeg har ikke noen nerve som skal sette meg ut av spill for å si det sånn, den tiden er nok forbi, men fokus er der, og så håper jeg at hestene og folkene er friske og raske på søndag når slagene skal stå, det er jo på denne tida når det blir litt kvasser i lufta om morgenen, så begynner jeg å tenke da når første ugaen begynner å fryse litt om morgenen, at det ikke bare gir på en bøtt på hestene, det er små marginer, at alt kan gå til helsik, og det er jo ofte sånn i en stall når alle står samlet, at det er en dårlig, så er det mange, så men det er gikk det veldig bra i storløpene i Sverige for oss, og det er jo mye bonus nå, som jeg ser det frem til helgen hvis vi lykkes igjen. Hvilken er den beste sjansen? Hvis du skal velge en, altså det er mange gode sjanser, men... Jeg føler vel Norskjorden har både vært enorm i det siste, det har han. Hvor god er han? Nei, det kan du spørre om når han setter norsk rekord nå på 2-6 uten å være båndkjørt og gjøre det helt alene, så han har tatt voldsomme steg i året. Ja. Er det den som er nærmest tekno din, sånn, hvis du skal liksom, tenke muligheter fremover? Han er nok det, for han har både fart og styrke, han har alt, han går i sprint, han går 2000 langløp, og det forsen til han kontra tekno din, det er at han er rask fra start, så han slipper alle de tunge løpene i fremtiden. Så holde helsa og motivasjonen på han, så kan den nå veldig langt. Vi avslutter med en hest som var fryktelig mye diskusjon med i tidligere år. Rapskjernen. Så vant han kvalen. Hvor godt var det? Klart det er jo... Han innleder jo bra i år og sånn. Altså, gikk han på en liten smell i Sverige med i derby der, og ikke var i bra form. Og så har vi klart å sette han i ganske bra form igjen på kort tid. Så det er jo... Vi visste jo at han ikke var ferdig, men det er klart at du får en down midt i, eller innen første store hovedmålet, og så skal bare han få ut til neste, så er det klart at du har jo ikke god tid på seg, men jeg følte at vi fikk gjort de rette grepene i hvert fall. Hvor mange seier, Steffel, er det gule drakta i helgen? Ja, det er et godt spørsmål, men... Vi håper jo på flest mulig ganger, men det er jo veldig høyt nivå og små marginer i disse løpene, så kan vi klare ei, så er vi sikkert fornøyde og sånn, men vi går jo selvfølgelig for flere seier, men det er høyt nivå i løpene, og mye som skjer ofte sånn i forhold til sette ting, så gjelder det bare for meg og videre og de andre som kjører at vi holder høyde kaldt når det stormer.